Du står litt for langt ut på flanken. Så vet du at jeg filmer? Nå har du truffet 2 ganger på rad når jeg filmer, det er jo kjempebra. Nei! Ja. Hva var det dere kalte det her for noe? Wow. Ja, det her er da Erlendball. Ole går bort. Ole går under der på. Han lå ta ballen, han har den. Wow. Ja.